Ønsker velkommen til Kine Asper, som er forbundssekretær i Fellesforbundet. Så da skal vi ha en litt avsluttende samtale om dette temaet. Og da er det jo litt sånn fristende å spørre deg da, Kine. Er dere sånn skikkelig gammeldagse som ikke klarer å følge med i tarifftimen? Nei, vi er ikke gammeldagse. Vi har tariffavtaler med, vi har over 60 forskjellige tariffavtaler med veldig forskjellige arbeidsgivere og i forskjellige bransjer, og vi har greid å tilpasse det. Og det er jo det som er så fint med tariffavtaler, at det er jo skreddersøm. Og det er noe partene blir enige om hvordan det skal se ut. Så jeg synes ikke det er noe gammeldags med det. Jeg synes det er gammeldags å gå inn i et arbeidsmarked og så si at dette skal vi gjøre på dårligere lønns- og arbeidsvilkår, fordi vi er så spesielle. Så spesielle kan man ikke være. Nei, men hvis man tar AFP da, er det på en måte, er det relevant for denne yrkesgruppa? Ja, altså det er jo, vi er jo veldig vant til det at man gjør det til på en måte et sånn stort kostnadsspørsmål. Vi har jo hørt det der, det er jo litt sånn hakk i plata når vi skal kreve tariffavtaler mange steder, så får vi den der, å det er så dyrt med AFP. Men det er jo mange som har innfinnet seg med det og lever veldig godt med den AFP-ordningen. Og dessuten så er jo AFP-ordningen under revisjon, og det vi har sett på er jo blant annet det at man kan ta med seg pensjonsrettigheter gjennom hele arbeidslivet. Så jeg kjøper ikke den i det hele tatt. Det er litt trist å høre også at en arbeidsgiverforening snakker ned AFP-en på den måten, og så sier at dette er så dyrt. Men du nevnte sånn hva som må til da, for å på en måte tilpasse tariffavtalene til. Nå er jo ikke plattformøkonomien veldig stor enda, men dette kan jo vokse, så det gjelder jo å være forberedt. Men sånn foruten AFP, du nevnte at det var noe med detaljeringsgrad og sånn, men hvordan tenker du at en sånn tariffavtale kan se ut da? Altså, hva kreves av endringer? Ja, altså, jeg tenker at det er klart at man kan godt se for seg at for syklister så skal det være betalingsbestemmelser i tariffavtalene, men nå snakker jeg litt i forhold til hvordan er det arbeidsgivere vurderer dette. Altså, hvis man får presentert speditøroverenskomsten for eksempel som aktuell tariffavtale, så vil jo en bedrift som Fodora, det skjønner jeg, de vil reagere på, den passer ikke, den er ikke anvendelig for oss. Jeg har deltatt alt for omfangsrik og detaljert til at det er noe som de kan gå inn i som en ny bransje. Det er noe med altså det å ha lønnsbestemmelser og betalingsbestemmelser. Det er ikke slik at jeg mener at det nødvendigvis er feil, men det er det å måtte løsrive seg litt fra historien og lage kanskje slankere tariffavtaler som regulerer akkurat det som er de konkrete behovene. Avtaler som ikke tar med seg så mye tariffhistorikk da, med da ulike små problemstillinger som kan utløses av de avtalene, det tror jeg vil være fornuftig av både oss og fagbevegelsen å diskutere fornyelse og modernisering av de tariffavtalene vi har. Men har dere... Gjelder det på operatørsiden? Vi gjør det også faktisk med Tekna, som er kanskje den slankeste, mest rammepregede tariffavtalen vi har. Der diskuterer vi at vi også trenger fornyelse. Det er jo ikke betalingsbestemmelser i den tariffavtalen overhovedet, men vi diskuterer tekstene, altså selv teksten om kompetanseutvikling passer ikke for våre medlemsbedrifter som har ansatt arbeidstakere med høyreutdanning. Altså oppfattes som gammeldags eller ikke relevant, og da må vi jo se på det. Men har dere, er dette noe dere diskuterer? Eller? Selvfølgelig, og vi har jo sagt det at vi er villige til å sette oss ved forhandlingsbordet ved å se hvordan dette her kan løses. Og vi har en helt annen måte å tenke på det, altså slanke tariffavtaler, da fryser vi jo på ryggen, for da tenker vi jo på at noe av den historikken som er bygd opp er jo der av en grunn, og jeg tror det er noe av utfordringen til blant annet Fodora, at de har ikke med seg den kulturen for partssamarbeid og kulturen for å utvikle tariffavtaler. Den historikken mangler kanskje i denne type bransjer, og det er jo noe av det vi må bygge opp, og det har vi jo klart i andre bransjer. Og vi har jo respekt for det at alle ikke har industrioverenskomsten som har vært i 100 år, men det er jo ikke noe i veien for at det er ikke noe... Det er jo ikke noe argument imot at man skal begynne å gå inn og bygge en sånn type kultur som vi har gjort i andre bransjer. Mm.
Nej, för det är denna norska modellen då som vi då snackar om titt ofta med partssamarbete och tariffavtaler. Och jag nämnde inledningsvis att denna plattformekonomin kanske kraschar lite med den norska modellen. Men den har ju visat sig att vara tillpassningsdyktig. Så har det trua? Alltså vill vi vill man kunna klara det och tillpassa också denna formen för Jeg ser ikke at det er så annerledes dette. Altså dette. I dag så har man telefoner, man kan kommunisere på ulike måter, e-postadresser og så videre. Jeg skjønner at det er liten, kanskje det er vanskelig å treffe hverandre i en sånn modell som Fedora har, men at det er mulig, det vil jeg tenke, og at er det så veldig annerledes egentlig? Altså dette er så lenge man er definert som arbeidstaker, og det vil man veldig fort være i en forretningsmodell som tilsvarer Fedora sin, i hvert fall, så har man jo et krav på, kan man jo fremme krav om tariffavtale med utgangspunkt i arbeidstvistloven, og man vil bli, ja, ikke sant? Så at det er så annerledes, det klarer ikke jeg å se. Men det er klart at man kan jo se for seg plattformsselskaper som kan være, altså, blir driftet, altså hvor arbeidskraften er selvstendige oppdragstakere, for eksempel advokater eller konsulenter som leverer sine tjenester gjennom en sånn app, for eksempel. Det kan man se for seg. Begynne å konkurrere med advokatbransjen, for eksempel. Men nå er dette den første streiken. Ser du for deg at dette blir et sånt konfliktområde? Men da man har jo, som Kristine var inne på, så har man jo jevnlige streiker. Dette... Nei, altså jeg ser ikke for meg at det er noe sterkere trend her. Veldig ofte så handler jo dette om, har man passende tariffavtaler? Og nå har det snakket veldig lite om lønnsnivåer her, men jeg har jo sett litt på hva som er skrevet i media, og blant annet så er det skrevet at ja, gjennomsnittslønnen for Fedora-syklister er 174 kroner, altså sånn med grunnlønn pluss leveransebonus, eller hva det er, hvordan dere har innrettet det. Og det er jo tariffavtaler, avisbudavtalen, transportavtalen og så som liksom er i det nivået, også riksavtalen for eksempel, sånn at på lønnssiden så virker det som om altså der, altså det nivået, i hvert fall hvis det er riktig da, så vil det være ganske parallelt med hva som er regulert av lønn i forhold til andre lavlønnsbransjer i NHO-familien, men avtalene passer jo ikke for syklistene, og jeg vil jo hevde at det er veldig nærliggende å tenke at det er tarifftomt rom, at det må fremforhandles en ny avtale. Og da kan man jo ha muligheten til å tenke litt nytt rundt det. Og ikke minst ha respekt for at dette er en ny bransje, at man må etablere ikke sant, denne forståelsen gjennom et partssamarbeid, bygge opp hva skal jeg si, tilliten da, mellom partene gjennom et litt mer langsiktig løp, og ikke bare presentere en hel pakke ferdig, laget liksom på bordet nødvendigvis med en gang. Kine? Ja, vi tilbake til den norske modellen, ja, for Fedora har jo skrivet på hjemmesiden sin og sagt i flere anledninger at de er villige til å tegne en tariffavtale. De har sagt at de er åpne for det. De skriver helt konkret at det er viktig for oss å vise at det er fullt mulig å være en ryddig, tydelig og rettferdig arbeidsgiver i plattformøkonomien. Hjertelig velkommen, sier jeg da. Da skal vi sette oss ved bordet, og så skal vi lage en tariffavtale sånn at vi greier å fange opp det som er nyanser i denne bransjen. Men det betyr at dere sitter ikke ved bordet nå? Nei, ikke i dag. Nei. Men vi har sagt at vi setter oss gjerne ved det forhandlingsbordet og ser på dette. Og jeg føler jo litt at det blir litt tomme ord da, når vi får dette budskapet her presentert gang på gang, at jo, dette er vi villige til å gjøre, men at man på en måte sleper beina etter seg inn i den prosessen. Så hjertelig velkommen. Og det er plass i den norske modellen hvis man gjør dette på en skikkelig måte. Man kan ikke si at jo, vi kan være med på den norske modellen hvis vi kan bruke loven sånn som vi vil, og vi kan underbetale og ha dårligere vilkår. Og for å være litt detaljert på det med noe av dette, du var inne på noen lønnssatser og sånne ting, og noe av det som har ligget i kravet her, det er jo dette med vedlikeholde sykler og utstyr. Og vi har tariffavtale vi, der folk eier sitt eget verktøy og får en godtgjørelse for det. Det er en ordning som vi har godt innarbeidet, så det er mulig å få til. Men vi har også mange tilfeller der arbeidsgiver eier utstyr, arbeidstøy, alle disse tingene. Men da er jo også de ansatte med på å bestemme hvordan dette her skal utformes, hva som skal kjøpes inn, og ikke minst HMS-perspektivet oppi dette. For det er jo fraværende i dag. Så det er jo et veldig viktig element å ta med seg inn i diskusjonen, dette med HMS.
Da hvis det noen nå i salen som har lyst til å stille noen spørsmål, så åpner jeg for det nå. Ja, vent litt, du må ha mikrofon. Hallo, hallo, hallo. Ja. Bare en kjapp kommentar til det 174 kronetallet som ble nevnt. For det første så innebærer 50% jobb på søndager og 25% jobb på lørdager. Og i de fleste tariffavtalene du nevner så det ikke sant, søndagstillegg. Så selv om minstelønnssatsen i de avtalene ligger rundt det samme, så hvis du tar med søndagstilleggene og så videre, så ligger det mye høyere. I tillegg så nevnte du avisbudavtalen. Avisbudavtalen har kilometergodtgjørelse for sykkel på 2 kroner per kilometer for en Fodora-syklist. Så dreier det seg om opp mot 20 kroner i timen. Så når du tar med det, så ikke de sammenlignbare likevel. Ja, det noen andre? Vi tar... Ja, der skal vi se. Bare, du får, må ha en mikrofon. Det var en liten. Ja, hva Vegard By? Jeg her primært fordi jeg har sønnen min som streikende trosombud og har fulgt streiken, og dessuten så har jeg faktisk en gang tatt arbeidsrett som fag, så jeg synes det veldig spennende. Dette her jo åpenbart en veldig, veldig viktig prinsipiell streik. Jeg går ut fra at en stor del av disse unge syklistene kommer til å leve i plattformøkonomi på en eller annen måte. Resten av livet, derfor er dette her prinsipielt fryktelig viktig. Og jeg synes at... For de som er med, unge studenter, veldig mange er migranter, altså har lite kjennskap til det norske samfunnet, den norske modellen, så synes jeg det en slags praktisk innføring i norsk samfunnsliv, norsk arbeidsliv, som er fryktelig viktig. Og derfor har jeg også en utfordring til klubben og til Fellesforbundet. Jeg snakket med Espen om det før. Veldig mange av disse ungdommene vet knapt hva dette dreier seg om i prinsipiell forstand. Hva en tariffavtale? Hva en fagforening? Hva en hovedavtale? Hva en arbeidsgiverforening? Jeg synes at dere må være litt flinkere til å informere disse ungdommene, for dette her som sagt en mulighet til å få en ny generasjon som får en praktisk forståelse av hva den nordiske norske modellen er. Så det bare en utfordring til dere om å være litt mer aktive på det. Og så et lille spørsmål til slutt. Og det burde jeg sikkert vite, men det å få en tariffavtale, det avhengig av at Fudora melder seg inn i en arbeidsgiverforening? Da tar vi... Vil du begynne, eller Birgit? Nei, altså man kan godt etablere tariffavtale, altså en såkalt direktavtale da, mellom Fellesforbundet og Fudora. Det ikke noe problem. Så da blir det forhandling direkte mellom dem. Det som en direktavtale mellom et LO-forbund og en uorganisert bedrift, jo at da må man inkludere blant annet AFP-ordningen i den avtalen. Altså vi også for AFP-ordningen, men vi er for en mer rettferdig AFP-ordning som gir en AFP-rettighet i forhold til antall år i AFP-bedrift, og ikke at man må være ansatt i en AFP-bedrift til fylte 62, for da vil ingen av syklistene kunne ta med seg. Men ville det vært lettere da, hvis Fodora var medlem hos dere? Vil vi unngått denne... Ja, altså, det jo et godt spørsmål. I så fall så vil vi jo på en måte måtte gå gjennom den proseduren som du redegjorde for i dag, hvor man blant annet av det fremmes krav, dere har kanskje en avtale dere mener anvendelig, og så vil man se hvilken... Altså, hva vil NHO mene om det? Og hvis NHO mener at den ikke anvendelig, så går den saken til en nemnd. Og den nemnda kan jo ende med en konklusjon om at dette tarifftomt rom. Spør du meg, så det jo nærliggende å tenke at det tarifftomt rom. Da må man i gang med forhandlinger om en ny avtale. Og da kan det også igjen oppstå en etableringsstreik i og for seg, hvis man da ikke kommer til enighet. Men sannsynligheten for at man kommer til enighet jo kanskje større hvis man får profesjonell bistand på begge sider. Men det var noen konkret spørsmål fra deg, ikke sant? Til deg? Ja. Ja, det var det med lønn. Altså, lønn jo selvfølgelig, jeg skjønner det, at det kan oppleves som urettferdig at dere har lavere lønn, men man må også se hen til at
Og jeg hører det du sier om at dette et svært konsern som tjener milliarder sikkert, og det kan være konsernoverføringer, og man bør kanskje subsidiere et overskuddsforetak, da, eller altså et underskuddsforetak I flere år, men de har jo gått med underskudd siden 2015. Og jeg tenker først så må man få overskudd, og det det som kanskje jeg stiller størst spørsmålstegn ved, altså hvordan kan man mene at man skal ha både AFP-ordning ved likehold av sykkel? Jeg skjønner, det ting her som veldig absolutt fornuftig, og, men også høyt påslag på lønn da, I en situasjon hvor denne bedriften går 11 millioner kroner med underskudd. Da det veldig fort resultatet at hvis man innfører de kravene, så vil det I hvert fall ikke gå, og så Foodora ut av markedet. Og jeg tenker at veldig mange... Det synd da, hvis alle sånne bedrifter skal måtte fases ut av norsk næringsliv. Altså, hvor skal alle de menneskene som ikke har en jobb, ikke sant? Hvor skal alle studentene jobbe hvis ikke de har... Det noen bedrifter som må ligge nederst også I den lønnsmessige sammenligningen. Men vi har noen, vi må bare videre, for at vi har noen gigantiske utfordringer til Kine Asper her. Det at du skal lære opp en ny generasjon I den norske modellen. Ja. Men det vel et poeng som ja. Kommer fram her. Veldig godt innspill, og sånn helt konkret da, så har vi jo en veldig aktiv ungdomsorganisasjon I Fellesforbundet, som går mye på skolebesøk, og vi har mye aktiviteter knyttet til det. Men jeg helt enig med deg. Vi går jo rundt og så tror at vi kan spørre folk på gata om de fornøyd med tariffavtalen sin, om de kjenner til hva dette for noe. Vi vet jo det, at bevisstheten ikke god nok, og vi må bare bli flinkere og flinkere på å kommunisere dette ut. Og så synes jeg det at når vi I en sånn situasjon som vi I nå, så jo dette et veldig godt eksempel på hvordan vi kan få det ut. Altså, vi har jo gjennomført en sånn undersøkelse nå nylig, der vi har fått fram at jo flere som kjenner til Foodora-streiken og har brukt tjenestene deres, jo flere støtter også streiken. Det, yes. Så det klart at vi skal ikke streike for å skape oppmerksomhet, men vi ser jo at det øker bevisstheten også blant... Så det vel også en viktig vei inn I arbeidslivet for mange? Det ja, vel et poeng det også? Og det et stort poeng for oss at de som møter arbeidslivet I dag skal gjøre det på anstendige lønns- og arbeidsvilkår, og ha en bevissthet knyttet til at de har en sikker jobb å gå til, de har en trygg og forutsigbar inntekt, og de vet når de skal gå på jobb. Men mener du at man skal kunne leve av å... for eksempel være Foodora-syklist? Ja, det mener jeg absolutt. Altså, det jo ikke noe sånn at vi kan akseptere at vi sier at ja, noen må ha noe litt ekstra å drive med, derfor skal vi gjøre det på dårligere vilkår og løsere tilknytningsformer. Selvfølgelig skal du kunne leve av å være Foodora-syklist. Hvis du har bedt om ordet, men da må du gjøre unna på 10 sekunder. Ja, ja. Ja. Værsgo. Jeg synes det veldig søtt at man bryr seg sånn om de som ikke har noe jobb, så da lønner man dem veldig dårlig. Det skjønner jeg ikke argumentet med I det hele tatt. Og så det altså sånn, jeg sa det I sted når jeg stod oppe der, vi har skreddersydd en avtale fordi det var et tariftomtrom. Nå jeg så lei av å gjenta det. Du vet hva en hengeavtale godt som advokat I NHO. Altså det en hengeavtale, da det en skreddersydd avtale for de. Og en hengeavtale kunne vært på bakeriavtalen. Det ingenting å si. Bilagene clean like uansett. De har fått en skreddersydd avtale. Hvor HMS-ting som for eksempel pigdekk ligger inne I tariffavtalen. Det skulle egentlig vært unødvendig å tarifffeste, som lovfestet. Så jeg må bare gjenta det. Vi har altså tilpasset oss helt og clean moderne. Vi finner ingen mer moderne avtale enn den vi har. Nei. Nå kan vel ikke du kommentere det direkte, fordi dette blir jo da for den konkrete saken, men bare sånn helt, nå har vi cirka et halvt minutt på hver. Men det, man skal være litt slem da, det litt sånn uttaling, sånn der drøye taktikk noen ganger, for det jo veldig slitsomt å stå I dette her. Nei, det tror jeg ikke det altså det, jeg tror dette her for bedriften, altså jeg har ikke snakket på Foodora. Nei, du skal slippe å snakke på vegne. Uten for perspektiv da, så handler det om at for deres del, at de skal ha en virksomhet som går med overskudd. Og før det går med overskudd, så kan de ikke dele noe. Og det litt av det som problemet her, ikke sant? At det kommer kjempestore krav I en økonomi som de ikke, hvor det ikke noe å dele. Og så kan du, ikke sant, det må gå med overskudd I det norske markedet, og du sikkert bedre ekspert på kanskje Foodoras økonomi og hvordan pengestrømmene men
utenifra, så er det i hvert fall nærliggende å tenke at det går kan... Det er jo generelt at hvis man ikke... Altså, man må jo tjene penger, men hvis man ikke kan tjene penger på redelig vis i Norge, så må man hente maten selv, da, for å si det med denne. Men... Kine, har du noen sånn avsluttende kommentar? Eller? Ja, altså, som jeg sa i sted og henviste til at Fodora har sagt at de vil operere på en seriøs måte i denne bransjen. De er litt stolte av at de har en standard som er litt over andre med faste ansettelser og sånne ting. Så ja, skal dere fire på det, spør jeg da. Eller skal dere komme til bordet og sette dere sammen med oss og sette en standard som de kan være fortsatt stolte av og sørge for at flere følger etter? Så det må jo være avslutningsreplikken. Vi skal løse dette her, men da må dere komme til bordet. Ikke bare kommunisere, og også ikke legge innhold i ordet. Mm. Birgit, har du noe avslutnings... Eller... Nei, altså jeg bare vil tenke at det er veldig bra hvis man kan finne et kompromiss som begge parter her kan leve med. For det er klart at vi er jo alle tjent med å ha et organisert arbeidsliv. Vi er tjent med å ha tariftilbud som er av en sånn art at også bedriftene slutter opp om det. Vi vet hvor utrolig viktig det er at vi har disse verktøyene. Og som sagt, vi oppfatter det fra vårt ståsted at det er veldig gode verktøy. Det sikrer fordeling av verdiskapning og sosial ro og gode samfunn. Men da må vi ikke skru det opp på en sånn måte at liksom, det er så mange fordommer mot dette her, at vi ikke får folk med oss, enten det er på arbeidstakersiden eller på arbeidsgiversiden. Og i Abelia, vi har altså, møter med tre nye bedrifter hver eneste uke. Vi jobber beinhardt for å få bedriftene til å organisere seg. Vi lykkes med det, og det kommer vi til å fortsette med, men det er jo selvfølgelig veldig avhengig av. Altså, det som er vår største hindring, det er nettopp frykten for tariffavtale, og spesielt AFP-ordningen i nåværende form. Det er liksom det som på en måte hindrer større oppslutning hos oss. Ok, tusen takk for oppmøtet. Tusen takk til deltakerne. Jeg skal få en liten gave.